plutselig fortelle dem det nå etter en, når vi kommer til episode 4. Du er morsom. Ja, nei, men vi starter. Har du du har på play? Ja, jeg er klar lenge. Ja, da er vi klare. Hei, Lise og Gudrun. Hallo. Hei. Velkommen til Pårørendes kvarter, Gudrun. Vi skal nemlig snakke om individuell plan. For du både altså pårørende, samtidig som du også jobber med ROP-pasienter. Jeg har jo en god del erfaring i forhold til ROP-pasienter, så det var jo kjekt at dere kanskje kan dra nytte av den erfaringen. Det er veldig fint, men du er her først og fremst som pårørende i dag. Lise, hva er greia med individuell plan, og hvorfor har vi viet en hel episode til individuell plan i pårørendes kvarter? Ja, det har vi jo, fordi individuell plan har vært og er en stor politisk satsning. Og mange kommuner og mange steder, der bruker man jo å måle hvor mange pasienter som har individuell plan som et kvalitetssikringselement i seg selv. Og samtidig så er det min personlige erfaring, også efter en diskussion vi har hatt online med mange deltakere, er det min erfaring, at mange brukere siger nej tak til individuell plan. Og det gjorde jo, at vi har taget du har interviewet Alice Kjellevold, som er forfatter til denne her publikation. Og det interview, det skal vi se, og så kan vi jo drøfte etterpå. Og Alice Kjellevold er professor i JUS og emerita tilknyttet Institutt for sosialt arbeid ved Universitetet i Stavanger, så har vi sagt det også. Da er det bare å snurre film. Hei, Alice Kjellevold, og velkommen til Pårørendes kvarter. Ja. Hei, og tusen takk for invitasjonen. Jeg har lyst til å starte intervjuet med å skissere to cases som kan være utgangspunkt for noen av spørsmålene vi vil stille deg. Og det ene caset er, bruker X er tilfreds med individuell plan, og føler at hun i større grad enn tidligere blir sett og tatt på alvor, og hun føler at hun har reell påvirkning på innholdet i planen, og at planen gjør koordineringen mellom NAV, behandler og fastlege bedre. Et annet case er pårørende til en eldre bruker, som bare unntaksvis har sett noen individuell plan, selv om den pårørende har brukt fryktelig mye tid på å etterlyse den i flere år. Og de gangene hun har lykkes med å få se en, inneholder den som regel bare datoer for møter, og ingen vedtak, beslutninger eller tiltak. En sjelden gang når målene brukerne har satt seg står nedfelt i planen, så samsvarer ikke målene med vedtakene om tiltak. Og den pårørende har klaget på vedtakene, at de ikke følges opp, uten at hun har fått medhold. Hun klager på stadig skiftende omstendigheter, og forteller om 40-50 ulike behandlere som har vært med i bildet, og hvor en IP i den sammenheng virker helt meningsløs. Den pårørendes rusavhengige på sin side blir mer og mer skeptisk til individuell plan, da han opplever at IP-en er som en kontrakt fordi han må skrive under, noe han er veldig skeptisk til fordi han ikke lenger har tillit til systemet. Jeg har lyst til å starte med å spørre deg, hva er en individuell plan? Og hvilken hensikt er det den har? Ja, hva er en individuell plan? Individuell plan, det er jo egentlig, det er jo bare en plan. Sant? Det er ikke en kontrakt eller en avtale, det er en plan. Det er et virkemiddel for å få til bedre sammenheng mellom tjenestene, bedre samordning, bedre koordinering, bedre brukermedvirkning. Så du kan si at det er et verktøy eller et virkemiddel for å få, for på en måte sammen, se i sammenheng helse- og omsorgstjenestene og høre på pasienten eller brukeren og på den pårørende hvis vedkommende er involvert. Og for å på en måte få et bilde av hva er det vi skal gjøre, hva er det man skal oppnå. Så det er et dokument, men det er et ganske viktig dokument, for det, vi sier jo veldig tydelig, det kommer vi sikkert tilbake til flere ganger, men at individuell plan, den har bestemte ting som skal være oppfylt, og det står i forskriften.
hva som skal stå i planen. Vi kan kanskje først se litt sånn på hva ligger bak individuell plan. Hvorfor har man lavet dette som en rettighet? Og man har lavet det for en rettighet fordi at man opplevde, eller altså nå er vi jo på lovgiversiden, altså Stortinget på en måte oppsummerer, at kommunene og spesialisthelsetjenesten ikke samarbeider godt nok, ikke hører godt nok på pasienten eller brukeren eller pårørende, at de forskjellige forvaltningsenhetene ikke samarbeider. Så individuell plan var på en måte noe for å møte både samarbeidsproblematikken og brukermedvirkningssituasjonen, og det at faktisk den som har behov for langvarige og koordinerte tjenester, som det er snakk om, at den som har behov skal oppleve at det er trygt, sant? At det er forutberegnelig, at det man vet hva man har å forholde seg til, og man skal vite hvem det er som er man skal kontakte. Så alt det ligger bak, og når det ble en rett for en individuell plan, og ikke bare noe som man anbefalt, så var det jo rett og slett ut fra at man så at forvaltningen ikke tok dette på alvor. Og så sa han, ja, men da har vi et virkemiddel, det må være en rett til en individuell plan, sånn at man har det virkemiddelet, eller det verktøyet som kan brukes i denne sammenheng. Og så er det i forskrift sagt nærmere på hva skal en sånn plan inneholde. Og det kan man slå opp i forskriften til individuell plan, og da finner man rett og slett en disposisjon for hva den skal inneholde. For å si det sånn. Men det er så viktig det, at den planen da er et viktig bakgrunnsdokument for de vedtakene som skal treffes. Så derfor, liksom holde fast på det, den individuelle planen, det er en plan, men den er et viktig bakgrunnsdokument for hvert vedtak som skal treffes om tildelinger, og da hva pasienten eventuelt skal på en måte oppfylle, og hva pårørende skal bidra med. Men det er jo ikke noen kontrakt hvor sånn som du skriver, det sies, når jeg snakker om i det siste tilfellet, en kontrakt hvor man forplikter seg til, men pårørende forplikter seg aldri til noen ting. Så man skal ikke skrive under for at det er en kontrakt, man skriver under for at man er enig i at dette er en god plan. Betyr det at man bare har egentlig en rett til selve planen, men man har ingen rett eller klagemuligheter på at vedtak som planen legger grunnlag for å fatte, blir oppfylt? Du kan, ja, på en måte sånn, rettigheten når det gjelder en plan, det er retten til å få en plan. Ja. Og altså til en rett til at denne planen utarbeides, sant? At alle setter seg sammen og utarbeider en sånn plan. Vedtak, og det kan du påklage. Du kan påklage at du ikke har fått en plan, eller at den planen som er, ikke inneholder det en plan skal, for å kalle sin individuell plan. Men når det gjelder tildelingene, så er planen kun det vi sier om per i dag, da, et bakgrunnsdokument. Men det skal være et viktig bakgrunnsdokument. Og jeg pleier å si det at dersom det er stor avstand altså mellom de vedtakene som treffes, altså de tildelingene personen får, og det som står i planen, så har forvaltningen ansvar for å begrunne hvorfor er det avvik. Men en plan er en plan. En plan er ikke et vedtak. Altså, det må vi holde fast med. Og vi må også holde fast med at det er ikke bare selve dokumentet som er viktig når det gjelder individuell plan, men det er også den prosessen som skal skje hvis man jobber skikkelig. Men den samarbeidsprosessen som skal skje frem til man får lavet en individuell plan. Med samarbeidet med pasient, bruker, pårørende, med samarbeid med alle de instansene som skal inn i forhold til for å gi et godt tilbud eller et forsvarlig tilbud. Si at en bruker har som en målsetting å komme seg inn i en bemannet bolig for å få være mindre utsatt for vold, trusler, ha et litt mer skjermet liv i forhold til også ukontrollert rusbruk. Så en klar målsetting er å få en bemannet bolig. Det blir ikke noen bemannet bolig, for kommunen har ingen bemannede boliger. Hvilken klagerett i praksis har denne brukeren da, og hvem er det han helt konkret kan klage til? Det er jo kommunalt ansvar å skaffe tilfredsstillende bolig, eller
et nødvendig helsehjelp da, med nødvendig, med både boliger og de tjenestene som skal inn i boligen. Så det de vedtakene som man må påklage. Kan ikke, altså du kan ikke bruke plan som en, og klage og si, ja, men det står i planen, men du kan klage på vedtakene, så du må klage til kommunen på de vedtakene som er truffet, eller som ikke er truffet. Ja? Og det kan jo også være at man ikke treffer noen vedtak. Da må man jo si at man har krav på et vedtak, når man trenger, har behov for en bolig som er bemannet, eller hvor du har nok tjenestetilbud inn i boligen, så kan du påklage at du har fått et vedtak, og at det vedtaket ikke er tilfredsstillende. Du kan bruke planen som et bakgrunnsdokument, et argument for at ja, men dere mener jo egentlig det. Hvorfor? Jeg dveler litt grann ved dette, fordi jeg tror det er veldig mye forvirring rundt det, og jeg tror mange pårørende bruker veldig mye tid på dette. Fordi vi, for eksempel pårørende sender, de får en plan, og kanskje står det et tiltak i den individuelle planen, men hverken bruker eller pårørende opplever at tiltaket blir oppfylt. Og så sender de klage til fylkesmannen på mangler på oppfølging av tiltak. Og så får de ikke noe, og så får de et svar fra fylkesmannen som man kanskje ikke engang skjønner, fordi hva er det som skjer her? Så det blir jo viktig å finne frem til de vedtakene som er truffet. At når, hvis pårørende skal klage, så må de finne på tak i hva er vedtaket, hva er enkeltvedtaket, om tildeling av bolig, eller med tildeling av tjenester, helsetjenester eller omsorgstjenester. Og det er de vedtakene som kan påklages til fylkesmannen, men de kan samtidig vise til den individuelle planen når de klager, og si at vise til det spriket det er mellom det. Sånn er det. En sentral punkt i individuell plan er brukermedvirkning. Hvis du har en ruskonsulent som er godt kjent i kommunen og vet at det for eksempel ikke finnes noen egnede boliger, så vil jo ikke det målet stå i en individuell plan nødvendigvis, fordi ruskonsulenten vet at det er et helt urealistisk mål. Hva er brukermedvirkningen? Hvilken? Fordi at brukermedvirkningen må jo ses i en bestemt ramme, og den rammen, hvis jeg forstår deg rett, er det kommunen som legger. Ja, sant. Og sånn er det per i dag. Sant? Det er sånn at når det kommer til stykket, så er det kommunen som står, som kan på en måte avgjøre hvilke tiltak og tjenester denne personen skal ha, men de skal gjøre det ut fra en vurdering av hva er forsvarlig, nødvendig og forsvarlig. Men egentlig så er det opp til, du skal høre på brukeren, men, og du har bruker medvirkning det skal bli hørt på, du har rett til å bli hørt på, men du kan ikke bestemme, sant? Sånn som situasjonen. Du skal tjenesteapparatet må høre på, og så kan man treffe et helt annet vedtak. Sånn er det. Ja, og det er akkurat det jeg tror mange opplever. Vi hører hva du sier, men vi gjør som vi vil, og da føler man seg jo litt lett lurt. At premissene for innsalget for individuell plan faktisk ikke er til stede. Så det, men plikten til kommunen er jo å gi et nødvendig og forsvarlig hjelpetilbud. Så da må man på en måte gå på det da. Jeg synes det er litt vanskelig hvis man er så, altså hvis helsepersonell eller tjenestepersonell er så opptatt av å på en måte legge det lavest mulig fordi de vet de har dårlig råd, eller de vet de ikke har den type tilbud, eller de vet at dette får de ikke gjennom allikevel, at de legger listen for lavt i den individuelle planen i forhold til det som er det nødvendige behovet. Det er ganske viktig å si at tjenestepersonell som skal utvikle den, eller lave den individuelle planen, må være nøye på og gjøre det individuelle behov og se hva er nødvendig for denne personen. Og kan ikke legge det tilbudet på et lavere nivå fordi at man tror at man ikke får det gjennom, eller man vet at kommunen ikke har noen tilbud. Ja, da må man finne noen andre tilbud. Kommunen har en plikt, sant, til de forsvarlige nødvendige tjenestene. Hvis jeg har forstått det rett, er at, at brukeren har rett til en individuell plan. Den brukes som et bakgrunnsdokument, som grunnlag for beslutninger eller at vedtak kan fattes. Det jeg lurer litt på da er, hva er det en individuell plan skal inneholde? Innholdet i den individuelle planen, den skal tilpasses behovene til den enkelte pasienten eller bruker. Den skal utarbeides, skal man ta hensyn til vedkommende etniske, kulturelle og språklige forutsetninger. Og så skal den inneholde
En oversikt over mål, ressurser og behov for tjenester, det er en. Og så skal det oversikt over hvem er det som deltar i planen, det er punkt to. Og så er det koordinator, hvem er det som er koordinator? For vi vet at det henger jo sammen, sant? Du har alltid rett til en koordinator, rett til en individuell plan. Hvem er koordinator? Og så skal det stå, hva er det personen, altså pasienten eller brukeren, kan bidra med? Hva skal tjenesteyteren bidra med? Og hva skal eventuelt pårørende bidra med i planarbeidet? Hva kan jeg si om hva denne gutten eller jenten eller mannen eller damen, at hva trenger de? Sant? De kan bidra i planarbeidet, det er det viktigste. Og så skulle det så stå en oversikt over hvilke tiltak som er viktige å sette inn, hva er omfanget, altså hva er aktuelle tiltak, og hva er omfanget, og hvem som skal ha ansvar for det. Og så skal de skrive hvordan disse tiltakene skal gjennomføres. Og så skal det stå en angivelse av planperioden, og når den skal justeres, og revisjoner av planen. Og da er det veldig viktig å huske på at den planen skal være et levende dokument. Det er ikke et dokument som skal på en måte gjort en gang, og så skal man legge det i en skuff, sant? Og så skal man bare ta det opp av og til. Det skal et dokument som skal være med hele tiden. Og det betyr jo at hvis personen skifter område, eller flytter, eller skifter enheter, eller sånn innad, så skal planen følges med hele tiden, og så skal den oppjusteres hele tiden. Men i alle fall så skal det stå i alle fall, når tenker man at den skal justeres, og når skal den revideres. Og så skal det stå selvfølgelig alt det som har med samtykke å gjøre. Hvem er det som samtykker til planen, og eventuelt samtykke til å videreformidle taushetsbelagte opplysninger mellom samarbeidspartnerne. Plan. Og hvis du ikke har fulgt de punktene der, så kan du ikke kalle det en individuell plan. Da er det noe annet. Men da betyr det at det vi kan faktisk klage på, det er en manglende individuell plan. Og så kan vi klage på at innholdet ikke er i tråd med forskriften til individuell plan. Ja. Og det, du gjør, det er i grunnen det samme. Du klager på at dette ikke er en individuell plan, eller at det er store mangler i den individuelle planen. Det er et gap her mellom teori og praksis som jeg sliter med å få hodet øret litt rundt. Fordi jeg ser ikke verdien av en plan som ikke egentlig, hvor det ikke ligger noen rettsgarantier som forplikte kommunen til å levere det som står i planen? Nei, du må klage på de vedtakene som treffes, eller at det ikke er truffet vedtak. Men det du kan påpeke i forhold til individuell plan, hvis alt det som står i individuell plan, det er jo nettopp å si, ja, men her er det faktisk gjort en vurdering på hva som er behovet, og hvorfor følges ikke det opp? Hvorfor er det et avvik? Og så påklage det. Altså hvis de svarer, skal kommunen svare, sant? På en klage. Og så kan de enten si at vi endrer vedtakene, eller de kan si at vi opprettholder vedtakene, og da skal klagen gå til fylkesmannen. Og da skal den individuelle planen ligge med som et dokument. Hvis jeg skal være litt djevelens advokat, fordi på dette, altså denne gruppen vi snakker om nå, så er det som mange vet veldig ofte skiftende omstendigheter. Ja. Så bor de hjemme, så bor de i en trygg bolig, så bor de på gata. Hvis jeg som pårørende skulle prøvd å ivareta den retten min datter har til å få en individuell plan, og at den individuelle planen inneholder det den skal, så kan det i praksis si at det er veldig mange kontaktpunkter og flater jeg må bruke tid på å få til å skrive det de skal skrive i den individuelle planen. Et annet eksempel er at en bruker søker seg bolig i en kommune. Nav vil ikke godkjenne denne boligen og krever at brukeren skal finne en annen og rimeligere leilighet, for eksempel. Noe som kan bety at brukeren må skifte kommune for å finne en bolig som Nav godkjenner. Dermed så står han mellom to forskjellige kommuner. Hvem skal være koordinator, og hvem har ansvaret dersom kommunene seg imellom er uenige? Kommunen har en plikt til å opprettholde, til å finne frem til en koordinator. Ja. Mm.
For det er egentlig en selvfølge at hvis vedkommende må flytte til et annet sted, så må koordinator avtale med en annen kommune hvem er noen som skal være koordinator, eller skal vi være fortsatt koordinator fordi han sannsynligvis kommer snart tilbake igjen til vår kommune. Eller? Altså det, der, det er mange, mange sånne ting som faktisk er forvaltningens ansvar. Og som du, men jeg, jeg vet jo at det ikke fungerer i praksis alltid, da, men det er det som er poenget, da må man påpeke det. Så får man, må man ta kontakt eventuelt med fylkesmannen da, hvis, hvis man mister en koordinator. For man har, man, det skal oppnemmes en koordinator, og det, det, det må avgjøres da. Hvis, hvis den ene koordinatoren setter ut, så må en annen koordinator komme inn. Det er en del intensjoner og gode hensikter med innføring av individuell plan, men like fullt så opplever mange både brukere og pårørende at de blir stående i en skvis. Hva tenker du skal til? Hvilken kobling burde det ha vært? Om vi kan snakke om rettsgarantier eller ikke, men hvilken, hvordan burde koblingen mellom individuell plan og vedtak om tildelinger ha vært for at en IP virkelig skal ha en verdi for bruker og deres pårørende? Altså det som jeg har sagt, og som vi sa en gang for lenge siden, da vi diskuterte samordning av helse- og sosialtjenesteloven i NOU for 2004 eller noe sånt, det er jo at, at det burde være en sammenheng mellom individuell plan og vedtak. På den måten at du hadde et individuell plan som var et samordnet dokument, et samordnet plan, og at den planen skulle følges opp med et samordnet vedtak. Det er det vi skriver, liksom har vært opptatt av. Altså det må være en mye tydeligere og klarere kobling enn det som vi sier at det er et viktig bakgrunnsdokument. Det må være en tydelig kobling med at du skal lave et samordnet vedtak, altså både gjelder helsetjenester og omsorgstjenester, både kommunale tjenester og spesialisthelsetjenester, alt dette den enkelte trenger. Og at det, den planen og den, det, det samordnete planen og det samordnete vedtaket skal henge ihop. Det er liksom tenkningen bak det. Sånn at det skulle ha en enda tydeligere og klarere sammenheng mellom plan og vedtak enn det som er den rettslige reguleringen i dag. Altså jeg, det, det er mange ting som skal til for å få dette til. Og det første som vil jeg si, som var kanskje litt sånn innledningen i dag også, det er jo det at man kjenner faktisk ikke til hva det egentlig er for noen slags virkemiddel. Sant? Sånn at opplæring i kommune og spesialisthelsetjenesten, og i det så ligger jo et veldig alvorlig ledelsesansvar. At ledelsen forstår at dette er et virkemiddel som skal brukes, som skal brukes, og at de dermed sørger for at sitt personale har tilstrekkelig kunnskap. Det er en ting. Og en annen ting som er ganske viktig i dette, det er jo at personalet er opptatt av å forstå viktigheten av brukermedvirkning. At man virkelig tar det innover seg at, du har, at brukeren skal medvirke og også eventuelt nærmeste pårørende har rett til å medvirke. At det er viktig til, at rettighetene i forhold til informasjon til pasient og pårørende og brukere er sentralt i dette her. Alice, dette var veldig interessant og oppklarende. Tusen takk for intervjuet. Tusen takk for at dere spurte, og så håper dere kanskje kan finne noe mer i boken min også, som kom ut nå i den femte utgaven som kom ut nå i år. Ja, dere, da har vi hørt jusprofessor snakke litt om bakgrunnen for individuell plan og hvilke rettigheter som følger, og ikke minst mangelen på kobling mellom individuell plan og de vedtak som fattes. I dag ble det gitt ut en rapport fra Nasjonal erfaringskompetanse for rus og psykiske lidelser, som har evaluert eller spurt både brukere og pårørende om deres erfaringer med individuell plan. Lise, du har så vidt rukket å titte på rapporten. Hva er det første du tenker etter å ha hørt Alice Kjellevold snakke om teorien, for å si det sånn, og det rapporten viser? Altså, ja, min første respons, det er jo at det er noen veldig gode politiske intensjoner her, men det fungerer ikke i praksis.
Og Alice Hjellevold siger jo veldig mye bra omkring intentionerne og om, at systemerne må tage det her på alvor, og at de ikke har sikret implementering, og de ikke har sikret brugermedvirkning, at de ikke har sikret koordination osv. osv. Og de har ikke altså oplært deres personale i forhold til individuel plan. Alice Hjellevold er jo en vældig klog dame, så det er helt sikkert en korrekt analyse, en korrekt vurdering af situationen. Men det stiller jo også som pårørende og som brygger fuldstændig skakmat, fordi vi kan jo ikke agere i, altså vi kan jo ikke beordre kommunerne til at tage det her på alvor. Vi står i et dysfunktionelt system, hvor IP ikke virker. Og du nævner en rapport, som kom i dag, og den viser jo, at kun 13% af dem, der er spurgt, faktisk har en, og det er inden psykisk helse og rys, kun 13% har en plan, som de er fornøjet med. Og der er stort set alle de bekymringer, som vi har drøftet i forkant af interviewet med Alice Hjellevold, bliver løftet frem her og bliver anerkendt som helt reelle. Også herunder det, som Hjellevold jo selvfølgelig affejer og siger, at det er ikke en kontrakt. Man skal ikke opfatte IP som en kontrakt, hvor bryggeren skal forpligte sig. Det er der altså en del bryggere, som alligevel opfatter, at der bliver stillet urealistiske krav til dem, som de skal opfylde for, at samarbejdet kan fungere. Så alle de tvivl, vi har haft, de bliver bekræftet i den her rapport. Så det er det umiddelbart, jeg tænker. Så umiddelbart, og reaktionen er jo det, at jeg har jo stor respekt for Alice Hjellevold i forhold til den juridiske kompetansen som hun sitter på, og hun har jo stålkontroll på det juridiske. Men som dere alle vet, så er det jo ofte stort sprik mellom liv og lære. Og så sitter jeg jo også med en oppfatning om at dette her ikke er utformet altså på ROP-pasienters premisser. Det er ikke de som på en måte er premissleverandører for denne her. Hvis det er noen som er premissleverandører, for å si det på den måten. Individuell plan er litt sånn oppskrytt. Og jeg snakker jo ofte med koordinatorer da, som også har for mange pasienter på sin liste til å kunne forklare både å få det implementert og kunne bruke det. Så også er jo folk altså på forskjellige journalsystemer sånn, så som et koordineringsverktøy for at alle skal vite til enhver tid hva som skjer, så fungerer ikke den sånn som den, kanskje han fungerer for dement, altså folk som har veldig sånn forutsigbarhet. I dagens ROP-pasienter så ser jeg ikke at den fungerer ikke i forhold til intensjonen, for å si det sånn. Så du kan koordinere på så mange andre måter. Her skjer det fort endringer veldig kjapt, så en må handle veldig kjapt, og da går det mye mellom telefon, mail, altså når en må snu seg rundt i forhold til den uforutsigbare hverdagen mange av disse pasientene lever under. Ja, den rapporten som ble publisert i dag sier jo blant annet at altså hvis intensjonen har vært økt brukermedvirkning og pårørende medvirkning for den saks skyld, at den skulle øke, så sier i hvert fall rapporten at det bare er 4 av 10. Altså 4 av 10, de skriver ikke engang målene for planen sin selv. Og da kan man jo stille spørsmål ved i hvilken grad har IP ført til større brukermedvirkning. Det andre jeg ser også er at 40% av pasienter og pårørende sier at pårørende ikke blir involvert så mye som pasienten ønsker, og dette er helt i strid med forskriften for IP. Så det er, altså, det som forundrer meg litt som pårørende er hvorfor alt dette snakket med IP når det er så mange andre ting som jeg synes vi heller burde snakke om. Der er jo også det element, som vi har drøftet, og som vi også, som Hjellevold også kommer ind på, og som mange pårørende ikke skjønner, det er, at der er jo ingen sammenhæng imellem vedtak og hvad der bliver skrevet i en plan. Altså kommunen beslutter suverænt, hvad der skal gives vedtak om, og så kan man ellers skrive, hvad man vil i planen. Det kan, som Hjellevold også siger, være et baggrundsdokument, om man klager på vedtak.
Alle ved jo dog, at det tager vældig lang tid at klage, og det er vældig omstændeligt, og de færreste vil gøre det. Og jeg tror, det er kæmpe vigtigt at være opmærksom på det, så man ikke sætter som pårørende til alle disse ansvarsgruppemøter og IP, man snakker om IP, og tro, at man her aftaler noget, som lader sig realisere. Og det tror jeg nok, at der er mange, som optror. Altså at det er, at det følger en slags rättsgaranti mellan de beskrivelser som fagpersoner og professionelle skriver i en individuell plan og de vedtak som fattes. Men, og dette var, synes jeg, var et veldig centralt punkt som Alice Kjellevold avklarte i dag. Men hva betyr det? Altså har en retten til en IP da noen som helst verdi? Ja, retten til IP, altså som jeg sier, det har vel på en måte, i alle fall i forhold til den pasientgruppe som jeg forholder meg til, som jeg tar utgangspunkt i, så tenker jeg den har utgått på dato før den på en måte ble implementert, for ting skjer så fort. Så han kan jo, men det er klart det er jo alltid greit med en plan, altså kall det hva du vil, at den har en mål, og hvordan skal en komme til det målet, hva slags tjenester, hvem har ansvar for den type tjenester, og hvem har ansvar, altså den har jo en verdi i forhold til at den avklarer ansvarsforhold imellom de ulike aktørene, og at de og da hvis det står et telefonnummer på planen som bruker eller pårørende kan ringe dersom de lurer på noe, og at de da som de ringer til tar den telefonen veldig kjapt, men det skjer ikke alltid. Det jeg sitter og lurer litt på er det sånn at de ulike instansene inn til SB og i kommunen ikke vet hvem der de skal samarbeide med dersom det ikke foreligger en plan, det er det ene, og det andre er som begge har vært inne på, altså noe av det som kjennetegner ROP-pasienter, det er skiftende omstendigheter. Men noe som også kjenner systemet, vil jeg påstå, fra på den andre siden av bordet, er også skiftende omstendigheter. Og jeg hører jo om fagpersoner som forteller at de bruker hele arbeidsdagen sin på å finne tak i rett vedkommende som har ansvaret. Ikke fordi han lurer på hvem som har ansvaret, men fordi han ikke vet hvem det er som sitter med ansvaret akkurat nå. Fordi det er også skiftende omstendigheter, vikariater, engasjementstillinger, folk slutter å flytte på seg, og så videre i systemet. I den settingen så sitter jeg og lurer på den tid man da skal bruke på retten på den side. Er jeg en dårlig pårørende hvis jeg ikke bruker veldig mye tid på å ivareta og hjelpe min datter i å få opp fylt den retten hun har til en individuell plan, ellers bør vi begge bruke tida på noe helt annet, og utifra det rapporten viser, så virker det som om vi kanskje helst burde bruke tida på noe helt annet. Men jeg tenkte først og fremst i forhold til brukeren da, eller pasienten, at det var i forhold til de, så kan det være greit å vite hvem som har ansvar for hvilken tjeneste, om det er ganske hyppige utskiftninger av personale innenfor en spesiell instans, så vet du vedkommende i alle fall hvilken instans det er, så det var mer ut fra brukers behov og perspektiv da jeg tenkte i forhold til det, men det kan du også skrive ned, altså det har jo jeg gjort ved en del anledninger for brukeren. Mange lurer jo på hvor skal jeg få det, og hvor skal jeg få det, og hvem gjør det, så har jeg jo bare skrevet ned bare på en vanlig liste da, eller på en vanlig ark, så har jeg bare skrevet den har ansvar for det, og den har ansvar for det, og det er den du må henvende til da, så du trenger ikke kalle det en individuell plan, men jeg synes jo det er viktig at noen forklarer og setter seg ned med brukerne eller pasientene og sier hvem de skal henvende seg til, eller hvem som har ansvar for den og den tjenesten. Jeg lurer på, er det virkelig mangelen på koordinering som er problemet, eller er hovedproblemet at ingen av de som sitter tettest på pasienten faktisk har beslutningsmyndighet, og at en individuell plan i så måte ikke egentlig løser noen verdens ting? Altså, ser man på sammensætning på ansvarsgruppemøter helt klassisk,
så vil der i bedste fald være en, som har beslutningskompetence, og det er fastlægen. Fordi fastlægen styrer sig selv og kan selv beslutte, om vedkommende skal have den eller den eller den medicin. Men resten er jo repræsentanter for systemer. De skal først hjem og afklare, hvilke vedtag kan gives, hvad kan vi sige ja til, hvad kan vi sige nej til. Og det kan tage halve år at få vedtag igennem eller få taget beslutninger i en kommune. Og så er vi sådan set lige ved vidt. Og jeg synes da, Gudrun, jeg synes da ganske godt det her med, at det er vældig bra at vide, hvem som er ens koordinator. Det hjælper bare ikke, hvis man aldrig får tak i vedkommende. Og jeg har kontakt med flere pårørende, som fortæller mig, at de har brugt, jeg overdriver ikke, måneder på at forsøge at få tak i en rygskonsulent. Jeg er også klar over at det er mange pårørende som på en måte ikke vet hvem som er koordinator. De får ikke tak i det. Jeg føler litt, hvis jeg skal være litt kritisk, og det er jo, så føler jeg at en individuell plan er bare nok et eksempel på et dokument, et verktøy, rettere sagt, som er tilpasset en helt annen pasientgruppe enn ROP-pasientene. Altså hvor ROP-pasientene nok en gang og hele systemet skal rigges inn og bruke masse tid på noe som egentlig bare er et halvveis løfte, fordi de ikke følger noen kobling mellom behovene som beskrives og de vedtak som fattes. Og hvis jeg trekker det bare litt ned, altså mange, 13% sier at de ikke har, altså 13% sier at de har en oppdatert og fungerende IP, mens 39% ifølge rapporten sier at de aldri har fått en informasjon om IP. Altså hvis vi ser på hva det som skjer ute i praksisfeltet, der er det ROP-pasienter som ikke engang har fastlegen sin. Han har ikke betalt regningene, fakturene for fastlegen, og sliter bare med å få en fastlege. Det er virkeligheten. Og så skal man da begynne å få så mange personer i systemet til å sette seg inn i forskriften og hva faktisk en individuell plan er. Fordi mange også profesjonelle tror det bare er noe som du sa, Gudrun, som kan skrives ned på en serviett, eller kan erstattes av et møtereferat, mens det egentlig er ganske strenge kriterier for hva en individuell plan skal inneholde for at den skal kunne kalles en individuell plan. Altså, det er litt sånn at behovet er her, men vi skal gå bort på den åkeren som er 2 mil bortenfor, så skal vi sulle og holde på med noe der borte, i stedet for å løse helt livsnødvendige behov som trygge boliger, riktige medisiner, eller bare få en fastlege. Det virker veldig ambisiøst. Og så skaper det jo ulike, altså det skaper urealistiske forventninger, både til pårørende og pasienter, for det har vært så oppskrudd. Liksom, ja, har de individuell plan, og de må ha en individuell plan. Samme gjelder jo litt kriseplan. Liksom, ja, det er nesten viktigere å ha en kriseplan enn at du klarer uten den kriseplanen å agere når det er kriser. Men liksom, ja, hvis det skjer kriser, ja, har personen kriseplaningen, men løsningen er jo at du klarer å ivareta de behov som pasienten eller brukeren har der og da, og så agere på det så fort du kan, og være tilgjengelig, altså at de har noen de kan ringe til når de trenger det, og som ikke du, altså at de må vente liksom en måned før de får svar, det er jo helt uutholdelig. Og bare tenk på NAV da, og når de ringer til den der 555 liksom telefonen og skal ringe til NAV for det de trenger nå, altså, så sier NAV ja, vi ringer opp igjen i løpet av 2 døgn, og så trenger de hjelp nå. Ja, det er sikkert å vise, og det er mulig at det ikke er en individuell plan, men da snakker vi om kriseplan. For meg er det bare veldig mange planer og veldig mange ord. Ja da. Men samtidig så er realiteten den at hvis du står der da med en psykotisk pasient som kanskje har avruset seg alt for fort, så kommer de jo ikke nødvendigvis inn på akuttpsykiatrien en gang, fordi rus er involvert. Og da hjelper det ikke at du kommer med en individuell plan med stempel på, godkjent stempel på i hånda, på en måte. Hellevold nevnte også dette med at hun ikke syntes at de profesjonelle skulle legge listen for lavt i forhold til ambisjonsnivået i en individuell plan. Ja, det hjelper bolig, tror jeg. Hva tenker du om det, Lise? Det er jo litt det som vi var inne om tidligere, at der ligger noen forventninger til kommunene, og der ligger noen forventninger til profesjonene, til frontmedarbeidere, at de må sætte sig ind i jysen, og de må bruge disse værktøjer, de må bruge denne her plan, og de må sælge den til, tilbyde den til deres patienter også.
Og Sjællevold siger så, at de også må være ambitiøse. Altså de får udredet patientens behov og ikke tænke så mye på, hvad kommunen har af ressourcer, man kan tilbyde. Og det lyder jo for så vidt vældig sympatisk, men helt urimeligt i forhold til ansatte, som i forvejen er hårdt presset og som kan få ganske store loyalitetsproblemer i det omfang, at de ikke forholder sig til deres leders designer og ordre om, hvad de kan tilbyde og hvad de ikke kan tilbyde. Det kan skabe store problemer for den enkelte ansatte, som også det Gudrun sagde, har alt for mange patienter, alt for mange sager, og så kræver af dem også, at de skal tage den her kamp med deres ledelse og med kommunen. Jeg synes, det er en urimelig forventning, som situationen er nu. Ja, for det kommer jo en skris både med sin egen arbejdsgiver for så vidt, hvis det er ansatte i kommunen, og det er kommunen, som ikke har taget sit ansvar for at have på plads de tjenestene. Og i tillegg så vet vi også, at ansatte er vel udsat for pårørende som mig også, som da kan komme med retten i hånda og kræve at få en individuel plan og beskrivelse. Altså da alle hele systemet står kanskje og ser på en utvikling, som er fryktelig destruktiv, og alle skjønner hvilken vej det går. Og så skal de professionelle da skrive, jo, patienten trænger en bemannet bolig. Patienten vil ikke længere i behandling, har været i 6 behandlinger tidligere. Og så vet den professionelle, at kommunen har ingen bemannede boliger. Det må være en vanskelig... Selv jeg som pårørende ser, at det kan være vanskelig. For det Alice Kjellevold siger nu, det er jo ganske afklarende at vite. Det følger ikke med noen rettsgaranti. Ja, du har retten til at få en individuel plan. Det betyder ikke, at alt som står der kan klages ind til fylkesmannen som svikt i, at det ikke leveres. Det er jo en veldig fin baggrund, men siger, jamen det er for at få de systemer til at samarbejde, koordinere, og det er med henblik på at facilitere brugermedvirkning. Men der skal man jo være klar over, at kravet om koordinering, kravet om samarbejde, kravet om brugermedvirkning, eksisterer jo helt uafhængigt af individuelle planer. Det er to ting egentlig, som ligger på hjertet mitt. Det ene er, at nogle gange så kan tjenestetilbydere nævne individuel plan som om det var et kvalitetsstempel. Men efter at have set dette intervju med Kjellevold, så føler jeg jo, at det næsten er fake news at præsentere individuel plan som et kvalitetsstempel for noget som helst. Og det andre er tillit. Altså jeg tænker, hvor vigtig tillit er i det vi holder på med, både som pårørende og som professionelle og dig som underviser, at man, det man snakker om, at det inger tillit. Og hvis du som en professionel tar og prøver å informere om individuell plan etter beste evne, og man likevel står der som pårørende eller pasient og føler, okay, vi hører hva du sier, men vi gjør som vi vil, så er det noe med hvor mange gange man skal liksom få det slag i trynet av systemet, som jeg også synes at de som beslutter og utformer den behandlingspolitikken eller hva man skal kalle det, er en del av, begynner snart å ta på alvor. Da har jeg bare lyst til å si tusen takk til dere begge, men kanskje særlig til gjesten vår, pårørende og fagperson for ROP-pasienter i ambulerende team, Gudrun Wiik Larsen.